Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvannet, Kain. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. De laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der er vannet. Ich habe nur auf den Rücken, die Toilette und schon geht er mehr.
Denne kommer jeg til å trenge. Du wirst auch schlecht gelaufen, wenn dir sowas passieren würde. Sein Schatz schreibt ihm nicht mehr. Wenn du Treue willst, kauf dir einen Hund. Der Krieg hat sein Witz und Humor ausgelöscht. Die sind wir alle drauf. Das geht so nicht. Ich werde die Sache für diesen dämlichen Idioten nicht ausmachen. Ist ein neuer Mensch, was? Er brauchte Stiefel, also hat er sich welche genommen. Und Da war das. Hey! Deine Waffe ist kurz, Kamerad. Was soll nur die Weiber? Thank you.
Hier irgendwo.